Takk skal du ha, Lars. Nå skal vi snakke om noe som jeg brenner veldig for, og det et aksjonsforskningsprosjekt som jeg veldig glad for å ha i samarbeid med gode kollegaer på høgskolen, men også i Asker kommune, i samarbeid med RIO, Mental helse i Asker og Bærum og LPP i Asker. Så det et prosjekt som handler om samarbeidende praksiser innenfor psykisk helserus, som vi har jobbet med og fått finansiert fra forskningsrådet, og vi inne i det siste halve året nå. Det jeg skal snakke om nå en utgangspunkt i tre artikler, egentlig. Det en artikkel som handler om det vi har gått inn og så sett på hva det første personerfaringen med beskrivelse av det som støtter recovery-prosesser, og hva barrierene for recovery-prosesser. Jeg skal snakke ut fra en artikkel som heter Walking Alongside, som funn fra fagpersonintervju vi har hatt i Asker på det med hva det de snakker om når de erfarer samarbeid eller samarbeidende praksiser. Og så har vi også en artikel towards a model of collaborative practices in mental health som vi publiserte også på Scandinavian Psychologist. Så samarbeid har blitt et veldig sånn viktig tema for oss, og vi skal prøve å legge litt sånn innhold i det. Så det jeg skal prøve å gjøre nå da. Skal vi se. Men samarbeid og samhandling, det så mange begreper. Og hva forskjellen på samarbeid og samhandling? Og så har vi partnerskap, og så har vi koordinering. Så det veldig mange begreper som med å forstyrre meg, i hvert fall da, i det her arbeidet. Så jeg håper at på slutten av den halvtimen at vi sitter igjen med noen mer substans på hva kan en praktisk, altså hva samarbeidet, og hva forskjellen og likhetene på det. Men det mange samhandling. Jeg lurer på om jeg første gangen har sett ordet samhandling i nasjonale føringer i 1981, og så har det vært ulike typer samhandlingsreformer fremover. Så jeg har prøvd også bare å liste opp alle dem jeg har funnet fra de politiske føringene om at samhandling på et vis løsningen da, på en del problem som jeg skal komme tilbake til. Men det bare en del, det ganske mange dokumenter hvor samhandling handler om, men det veldig få jeg finner innhold på hva samhandling egentlig handler om. Det handler mye om samlokalisering og økonomi. I åpen og helhet i Stortingsmelding 25 så står det her. Hovedproblemet med mennesker, for mennesker med psykiske lidelser er at behandlingskjeden har brist i alle ledd. Pasientene får ikke all den hjelpen de trenger. Personalet føler ikke at de får gjort en god nok jobb. Og myndighetene makter ikke å gi befolkningen et fullverdig tilbud. Og så hvis vi går videre da til samhandlingsreformen, så veldig, veldig kort sagt, så skal på et vis samhandlingsreformen være med å løse tre utfordringer. Den ene er at personens behov for koordinerte tjenester besvares ikke godt nok. Altså tjenestene så fragmentert at vi får ikke den hjelpen vi trenger når vi trenger den. Tjenestene preges av for liten innsats for å begrense og forebygge sykdom. Og så har vi en situasjon fremover hvor demografisk utvikling og endring i sykdomsbildet gir utfordringer som vil kunne tru samfunnets økonomiske bæreevne, og det gir jo en ny rolle for kommunen, hvordan kommunehelsetjenesten skal jobbe. Så det vi har gjort, det vi har tatt utgangspunkt i, det her et sitat på engelsk da, som jeg strevd litt med å få oversatt til norsk, men vi har blitt opptatt av at vi vet veldig mye om at samarbeidende praksiser og dialogiske samtaler hjelper og viktig for å få til godt samarbeid. Så vi har latt oss inspirere av en som har jobbet veldig mye innenfor familieterapien, som heter Harlene Andersen. Og hun sier det her. The manner of engagement, the way we develop a relationship with another person, influences the kind and quality of conversations that we can have with each other. And likewise, the conversations we begin to have with each other will influence the kind and quality of our relationships. Så det er ikke likegyldig hvordan vi møter folk. Og da bruker vi Marits Borgs begrep også, og det handler om å møte folk som folk, og hvordan samhandler vi utifra det. Så jeg skal prøve å komme litt inn på det da. Skal vi se. Ok, så hvis vi går inn i litteraturen rundt samarbeidende praksis, så ser vi at det handler veldig mye om å flytte makt. Og så flytte makten fra fagpersoner
og over til personer det gjelder. Det kan være pårørende, det kan være brukere. For å få til et godt samarbeid, så må vi starte der. Og helt I kjernen av å få til samarbeid, så handler det om, det jo litt som dere snakket om, om at det en mellommenneskelige ting, normale ting. Vi vet at det her handler om relasjonelle ting, å møte folk som folk. Lytte, ta hverandre på alvor og respektere ulikhet. Vi får ikke til noe samhandling uten det. Så viser det seg det at for å få til et godt samarbeid, så må det også være tilbakemelding fra alle parter. Og det finnes mange ulike verktøy for å få til det, men det nødt til å være tilbakemelding om hvordan en erfare det relasjonen har med fagpersonen sin, og motsatt, for å kunne gjøre korrigeringer og endringer underveis. Det jo noe forskning som jeg synes veldig interessant, som viser at vi som erfarne fagpersoner ganske dårlige på å sense hvordan folk egentlig har det, og jo verre blir det, når vi jo mer erfaring vi har. Så derfor vi nødt til å ha tilbakemelding ifra dem det gjelder på hvordan det går, og hvordan samarbeidet foregår. Og at det med utgangspunkt I den egne persons drømmer og håp og mål. Som jeg sa, så finnes det enormt mye forskning på relasjon, og at relasjon mellom fagpersoner og brukere det som med å skape endring. Og denne relasjonen handler mye om tillit, fleksibilitet, teamwork, partnerskap og samhandling mot felles mål, satt av brukeren selv. Det som interessant I forhold til psykiske helsesamtaler, da, eller psykoterapiforskning, jo at nesten all forskning foregått på hva som skjer I teamen. Det veldig lite forskning som sier noe om hva som foregår ut I hverdagslivet til folk. Så det vi tror da, at det å komme ned fokus på recovery, eller relasjon, fokus på relasjon og recovery-orienterte tjenester, det involverer å flytte fokus fra fagpersoner som eksperter på andres liv, mot heller å jobbe på en sånn måte som vi har hørt om helt frem til I dag, og støtte livsprosesser til personer. Så utgangspunktet for min del å tenke samhandlende praksiser at vi med å legge til rette for at folk kan leve sine liv som de ønsker seg. Så gjorde vi den studien, vi gikk til forskningen og så på hva det personer selv som I recovery-prosesser, hva de selv sier med å støtte recovery-prosesser, og hva barrierene. Og det vi har funnet at personer selv, som sier at det på et vis fasiliterer eller støtter recovery-prosesser, å ha et meningsfullt hverdagsliv. Det å ha en jobb, hobby, eller ha noen ønske å gå til, viktig for å ha et føl at du I en bedringsprosess. Og jeg tenker I hvert fall at for å definere ordet recovery I den sammenheng, så bruker jeg det som Larry Davidson skrev om I Life is not an outcome, at så lenge en person sier selv at den I recovery, så holder jeg. Så meningsfull hverdagsliv som helt vanlige folk med og svært viktig for bedringsprosessen. Hvordan vi med som fagpersoner og bidrar til meningsfull hverdagsliv? Det holder ikke bare å ha aktivitet, det skal også være meningsfullt. Så viser også den forskningen at det som med å legge til rette for recovery-prosesser, å ha fokus på personers styrker, ressurser, kompetanser og fremtid. Det sa de var svært viktig, I stedet for å ha fokus på det som var sykt, diagnosen, symptom. Det kunne også være der, men det var ikke det som var helt sentralt for å komme seg videre I bedringsprosessen. Men for å få til det og gå fremover og ha fremtidsorientering, så var det også viktig, litt som flere har sagt, at du tar og aksepterer der du for å se fremover. Det siste, som var også svært viktig I å støtte recovery-prosesser, å reetablere gode og støttende relasjoner, eller ha et nettverk som sosialt støttende. Og som, hvis vi strever med ting, gjør at vi isolerer oss. Og isolerer oss gjør vi at vi kan bli litt alene. Så det vi fant I den forskningen var at for å få til gode bedringsprosesser og føle at vi I bedring, at du har en reetablering av gode og støttende sosiale relasjoner. Det kan være likemannsarbeid, det kan være venner, det kan være naboer, det kan være aktiviteter, og så videre.
Det som veldig interessant, synes jeg, i den forskningen vi gjorde for å se på hva det som personene beskriver barrieren for recovery-prosesser, så det jo veldig lite som handler om det relasjonelle og relasjonen mellom brukere og pårørende, brukere og fagpersoner osv. Det handler mye mer om det i konteksten. Så det de nevner da, om, som vanskelig og det som barrieren for recovery-prosesser, at mange opplever at hjelpen ikke tilrettelagt den enkelte. Vi blir sett på som gruppa, og så skal vi ha den, best practice. Så de opplever ikke at jeg, jeg får brukt ressursene mine, eller får den hjelpen som jeg trenger. Fordi at du har den typen vansken, så det den type hjelp du skal ha. Og så opplever de at det var veldig vanskelig å navigere i et fragmentert helsesystem. Visste ikke helt hvor de skulle gå, og hvem de skulle snakke med, eller hvor de skulle gå. Så viser det også det at vi tenker at samarbeidende praksiser utifra brukere og pårørende perspektiv, så viser det seg det at personer i recovery verdsetter fagpersoner som formidler håp, deler makt, er tilgjengelig, er åpen for at det finnes mange måter å være i en bedringsprosess på, og er villig til å være kreativ i måten å være fagperson på. Jeg skal komme litt tilbake til det, for at vi erfarer også gjennom forskningen at det kan være vanskelig å stå i, i en situasjon hvor det er konkurrerende prioriteringer, at du vet hva som virker for den enkelte, men så har du ikke konteksten eller rammen til å gjøre det som du vet virker. Samarbeidsbaserte og recovery-orienterte fagpersoner er de som håndterer og tar på alvor livet, er at livet er komplekst, og at den enkelte persons liv er også komplekst, og jobber utifra det. Selv om viktigheten av samarbeidende praksiser er velkjent, så ser vi fortsatt at det som, hva er det som menes med å samarbeide, er mer diffust. Vi tenker at samarbeid og samhandling er viktig, men opplever folk som samarbeider med oss egentlig at vi samarbeider, eller tror vi bare at vi samarbeider? Jeg skal ta også det som er funnet jeg skal presentere i dag, handler om fra fagpersonens perspektiv, men vi har også innhentet intervjuer fra både brukere og pårørende om hva de legger i samarbeidende praksis. Det skal bli spennende å se når vi får analysert ferdig det. Så selv om vi vet at det mye kunnskap, om vi vet mye fenomenologisk kunnskap, altså vi vet om hva mening med recovery er, vi vet mye om hva samarbeid og hvorfor samarbeid er viktig, men hvordan vi gjør det, vet vi lite om, men vi vet at det er utfordrende å få det i praksis. Så det blir litt personavhengig hvem du møter. Og samarbeidende praksis handler ikke bare om å samarbeide med brukere og pårørende, men det handler like mye om å samarbeide med kollegaer eller andre tjenester, som jeg skal komme tilbake til. Men det som har blitt veldig opptatt av er at det finnes utrolig mange assosiasjoner på hva er egentlig samarbeid og samhandling. Hva legger dere i det? Tenker dere likt om det på arbeidsplassen dere som hva godt samarbeid er eller dårlig samarbeid er? For er godt samarbeid for eksempel at samarbeid er informasjonsinnhenting og formidling og deling av oppgaver? Tenker alle sammen det, eller tenker en ulikt om det? Eller handler samarbeid om at det handler om å ta ansvar hver sin gang? Altså nå har rustjenesten gjort sitt, nå kan psykisk helsetjenesten gjøre sitt, uten at det ene har kontakt. Er samarbeid at vi gir råd og veiledning? Er godt samarbeid når de andre tar over? Nå har jeg gjort mitt, når han tar andre over. Eller er godt samarbeid å løse oppgaver i fellesskap? Altså vi setter oss sammen, og så får vi det til sammen, i sånn sekund til sekund. Det er litt interessant å se litt på det som, når vi setter oss sammen i ulike tjenester og skal samarbeide om med folk, så opplever vi alle sammen har gode holdninger og ønsker å gjøre det, helt til at vi skal begynne å snakke om hvem er det som skal betale og hvem som skal gjøre jobben. Så samarbeidet forsvinner litt når vi kommer dit. Handler samarbeid om felles helhetlig ansvar, uavhengig hvor de er. Bygge samarbeid på likeverdige relasjoner. Eller kreve samarbeid selvstendige og fleksible aktører. Her er basert på forskningen fra en som heter Dale, som var inne i spesialisthelsetjenesten, og så på hva, her var alle de funnene som kom frem, hva er det dere assosierer med godt samarbeid? Så det tenker jeg er en god invitasjon til å diskutere på arbeidsplassen sin, også mellom tjenester, og drøfte hva er egentlig samarbeid, og tenke folk likt om det, og forhandle om hva det handler om. For at det er jo helt klart at hvis det vi tror på,
Hvis vi tror på at samarbeid sånn og sånn, så det det jeg skaper av praksis. Tror jeg på det. Så hadde vi, sette vi da i gang sammen med Asker og Rio og Mental Helse og LPP et forskningsprosjekt rundt samarbeidende praksiser. Så det jeg skal prøve å si litt om nå, da, det funn fra det. Forskningsspørsmålet var hvordan forstår og beskriver fagpersoner innen psykisk helse og rus samarbeidet med unge voksne, men samtidig rus og psykiske helseproblem og deres pårørende. Det vi gjorde var at vi hadde flersteg fokusgruppen tur. Vi har intervjuet 10 personer 3 ganger for å prøve å komme inn i dybden på hva samarbeidende praksis er. Og så har vi analysert det gjennom å prøve å finne noen mønstre, noen tema. Så dere klart å se noen funn? Vi ser. Det første er, vi har kalt da artikken Walking Alongside. Og på norsk så har vi kalt funnet her, det første funnet medvandrer. Altså det å være en samarbeidende praksis ut fra fagpersonperspektivet er å gå ved siden av. Det her er sitater hentet fra fagpersonene selv. Og det å være en medvandrer handler like mye om å gå litt bak noen gang, og litt foran noen gang, men også skulder til skulder. Jeg liker veldig godt det begrepet som er det samhandlingsteamet i Bærum, er det? Asker og Bærum, eller er det Bærum? Bærum, ja. De bruker det begrepet å skuldre. Altså verbet å skuldre, så det å jobbe, samarbeid, handler om å skuldre det skulder til skulderarbeid, ikke bare ansikt til ansiktsarbeid. Og det finner vi også i det funnene her i Asker. Det handler om, på den engelske artikkelen så har vi kalt det Walking Alongside Through Negotiated Dialogue. Og det handler om at det er vanskelig å sette en manual på hvordan du er medvandrer. Det er vanskelig å strukturere hvordan du går ved siden av folk. Så det vi finner er at det er noe som vi gjør gjennom å forhandle og ikke... Jeg er liksom redd for å bruke ordet forhandle, for at det er så mye fort gjort å ha med det som business-språk. Sånn gi og ta og alt mulig. Men da handler det om kjøpslåing. Det er ikke kjøpslåing, vi tenker. Det handler rett og slett om å begynne en plass, og så tuner vi oss litt inn, og så strever vi litt, og så finner vi litt sånn ut veien mens vi går. Men det som var viktig var å ta utgangspunkt i persons, da, som vi har snakket om hele dag frem til nå, ta utgangspunkt i brukerens liv, håp og mål. Så ta utgangspunkt i persons egen livssituasjon, håp og drømmer, for deretter å forhandle det, eller finne måter å jobbe sammen på. Sammen mot persons mål. Så noen sitater fra det. En fagperson som sa det er veldig viktig å ikke ta over brukerens liv, men å gå ved siden av dem. En annen fagperson sa det, det er viktig at brukeren opplever oss som fleksible og tilgjengelige. At du ikke bare sitter på ditt kontor, du må møte dem der de er, og det kan forandre seg veldig fort. Og det er også vanskelig å strukturere. Og hvordan du jobber i en arbeidshverdag er at ting kan forandre seg veldig, veldig fort. Så at en dag så bruker du 30 sekunder sammen med en bruker, en andre dag så må du kanskje holde på hele dagen. Og det at du har muligheten til å gjøre det, er viktig for å få til et godt samarbeid. Så fagpersoner fremhever at når de går ved siden av brukere og deres pårørende, er det viktig å ikke gå for fort. Det hjelper dem til å utvikle en tillitsfull relasjon, så lenge de har brukerens mål i fokus og forhandler måten å samarbeide på sammen med brukeren. Og det kan jeg tenke meg ganske strevsomt av og til når jeg står som fagperson, og det skal telles, og hvor fort det skal gå. Men de sier hvor viktig det er å gå sakte. Og det vet vi jo fra en del, hvertfall familieterapiforskning, at for å få til raske forandringer, så må vi jobbe sakte. Det neste funnet handler om å opprettholde menneskelige relasjoner. Det handler om å huske på at det er mennesker vi, altså folk møter folk, vi er mennesker vi jobber sammen med. Fagpersonene snakker veldig mye om det å ikke gi opp, og at de er tilgjengelige over tid. De ser at de samarbeider godt når brukeren opplever at de gir mer enn hva forventninger er. For eksempel som en fagperson sa, jeg har erfart at det er veldig viktig at jeg stikker innom dem, ringer dem, selv om de ikke har dukket opp på de siste 3 avtalene. En annen sa, det er ikke kun kvalitetstid som gjelder, men at du er tålmodig over tid, slik at brukerne vet at du er tilgjengelig for dem. Det handler også om å se personen som unik. Vi møter mennesker som er forskjellige. Vi må være der for å insistere på at det er styrker og muligheter. Det er mennesker vi hjelper. Vi må ikke gi opp.
Så det de må erfare også at de nødt til å være insistere på at folk har ressurser og evner, talenter på ulike ting. Det viktige at det ikke fagpersonens idé om hvordan et godt liv som leves som skal bli målet. Det personens egne tanker, håp og drømmer som må være i fokus. Og det tenker jeg veldig viktig sånn budskap til oss i samarbeid med praksiser, veldig fort gjort at det blir, hvordan er det vi møter våre egne fordommer om hvor det var som er et riktig liv å leve. Det neste funnet handler om å manøvrere relasjoner og tjenester. Fagpersonene snakker veldig mye om at de er nødt som fagpersoner å manøvrere i et myriade av relasjoner og tjenester. Det er så mange aktører som du skal samarbeide med, brukere, pårørende, skoler, fastleger, NAV, kollegaer, andre tjenester og så videre. Det er ikke alltid så enkelt å manøvrere i denne myriaden. Så fagpersoner forteller at de bruker like mye tid på å hjelpe brukeren til å manøvrere tjenestene som det å hjelpe dem med praktisk bistand. Så en viktig del av i samarbeidsrelasjonen er å også ha oversikten over tjenestene, hva alle de tilbudene som finnes i kommunen, alle aktivitetene, det som finnes andre plasser og så videre. Så en viktig del av samarbeidet handler ikke bare om å skape en meningsfull hverdagsliv, det handler også om å gi informasjon, for eksempel om rettigheter de har. Så sier de det at for å manøvrere i tjenestene og blant alle relasjonene er det viktig å ha fleksible arbeidsmetoder og arbeidsbetingelser. Og det som kom frem som veldig sentralt var at de opplever å ha ledere som forstår at de jobber i en kompleks arbeidssituasjon. Som jeg sa, ikke sant, at det er en dag så kan det være 30 sekunder du har sammen med personen en annen dag en hel dag. Og at lederne forstår og støtter, så lederstøtte til fagpersoner opplever dem er veldig viktig. Og så opplever de at det er veldig viktig å kjenne personer, fagpersoner i andre tjenester personlig. Også hva de tjenestene tilbyr, gjør det enklere for å vite hvordan en kan jobbe. I stedet for at en sitter og tenker på det som er redd for og bekymringen min med den fragmenterte tjenestekonstruksjonen vi har, er at vi sitter og opprettholder våre egne mandater, og så skyver vi bare folk unna fordi at det ikke er mitt mandat. Så hvordan kan vi heller da jobbe sammen og forhandle også med kollegaer og andre tjenester, ikke bare med brukere og pårørende. Så de sa at det er svært viktig for å få til et godt samarbeid å møtes jevnlig i kommunen, og også med andre tjenester. Så det vi ser da, for å summere opp litt, det vi ser er at samarbeidende praksiser handler ikke bare om å samarbeide med, men det handler om det. Det handler om å samarbeide med brukere og deres pårørende, og det handler om felles beslutningstaking og involvering. Et sentralt tema som jeg ikke har snakket så mye om nå, er jo det her med forhandling om taushetsplikt, som kunne være for eksempel en dag så var taushetsplikten opprett. Altså nå kan du bare snakke med hvem som helst, den dagen etterpå så var det trekt tilbake. Så hvordan han forholdt seg til det, og også hvordan han forholdt seg til å forhandle om taushetsplikten med pårørende, og hvordan involvere pårørende var en utfordring. Og så var det viktig å ha det du samarbeider om hverdagslivet, sånn at du må være utenfor kontoret ditt. Så det er det samarbeidet med brukerne. Men så opplevde de at en annen aspekt ved samarbeidende praksiser er like mye å samarbeide på systemnivå. Og det handler om å samarbeide på vegne av brukeren. Så de opplevde at de av og til var advokater for dem, jobbet på vegne av brukerne inn i ulike systemer, gjennom å koordinere tjenestene, for det var så mange ulike personer involvert. Det var flere som hadde mange kontaktpersoner, mange hjelpere og så videre, men det å få til å koordinere det på tjenestene var viktig. Og så er det det som jeg har blitt veldig opptatt av da, som heter konkurrerende prioriteringer. Og jeg snakket også med om hun Le Bottelier i første økt i dag, og de har skrevet en artikkel som heter Competing Priorities fra England, hvor at du ser på hvordan er det fagpersoner håndterer det å stå i spenningsfeltet mellom fag og administrasjon. Og det ser vi også her, at det er ikke alltid at fagpersoner opplever at de får til et godt samarbeid, for de står i skvis mellom det som jeg vet virker og det jeg skal gjøre sammen med personene jeg samarbeider med. Men så har jeg en enten politikk eller organisasjon eller praksis som kommunen skal ha, eller andre, som går på tvers av det jeg vet virker. Og hvordan, og det er ganske vanskelig for fagpersoner å stå i. Og jeg tror at vi kan se på ganske mange utslitte fagpersoner på grunn av det. Og jeg tror også at det gjør at det blir veldig personavhengig hvem
brukere møter. Noen håndterer det veldig kreativt, mens andre blir, føler seg veldig handlingslammet I det. Så avsluttende kommentar at jeg har lyst til å utfordre mer om hva det, hvordan kan systemer, det, derfor passer det veldig bra I forhold til Imrok og det som Jeff og Julie snakket om, hvordan tilrettelegger vi systemer som kan legge til rette for samarbeid I praksis, både ansikt til ansikt I relasjoner, så, og mellom tjenester, og hvordan kan vi forenkle systemene til at de ikke blir en barriere for samhandling, men mer, mer fasilitere det. I hvert fall sånn som jeg definerer, da, kan jo ha mange assosiasjoner rundt forskjellen på samhandling og samarbeid, men for meg så forskjellen at samarbeid handler mer om at vi fordeler arbeidsoppgaver, men vi trenger ikke å møtes. Så det kan jo være at, at spesialisthelsetjenesten gjør det, og jeg gjør det I kommunen, og så fordeler vi at vi har det, så jobber vi parallelt. Vi trenger ikke å være noe samhandling. Så samhandling for meg det vi gjør sekund til sekund, og prøver oss å ta felles beslutninger og prøver å feile. Og så det jo neste, det vi holder på med, å analysere frem, hva det? Stemmer det her overens? Ønsker brukerne å ha medvandrere og fagpersoner som jobber sånn? Så det det, og pårørende. Så det det vi skal holde på å analysere frem nå, så jeg håper dere kan følge med på det da. Til syvende og sist, så har jeg bare lyst til å nevne det som Jeff og Julie snakker om, Recovery Colleges. Og I Asker så vi så stort da, for at I Asker så har vi det første recovery-verkstedet I Norge. Så hvis dere går inn på recovery-verksteder.no, eller går ned på stendene ned der, så sitter Therese og Marielle. Therese, hvor du? Det her? Ja, de sitter sikkert på stenden. Om der har vi holdt på siden januar med recovery-verksted. Vi kaller det recovery-verksted, så det folkemøter en gang I måneden. Så har det vokset frem ulike typer grupper, som jobber, jobber for å støtte livsprosesser, recovery-prosesser I Asker. Så hensikten todelt. Det ene hensikten hvordan kan Asker bidra og støtte recovery-prosesser til personer som strever med ulike ting I Asker. Vi ikke sånn opptatt av hvem som det både ledere, fagpersoner, politikere har vært med, brukere og pårørende som kommer. Vi ikke så nøye om å spørre om hvordan bakgrunn vi der bare, og så møtes som folk som folk. Og det andre at hvordan kan recovery-verkstedet være med å forbedre for andre tjenestene som foregår I Asker. Så de har, for å nevne et eksempel, så har de laget en brosjyre som heter I møte med NAV. Den kan dere laste ned på gratis på den hjemmesiden. Det alt du skal huske på og forberede deg på når du skal ha ditt første møte med NAV, for eksempel. Og det de har laget guider over aktiviteter og så videre I I Asker, som du kan finne på alle kaféene, gode møteplasser vi kan gå på, og så videre. Så det en måte også å jobbe samarbeidende praksis på.